Hjertelig velkommen, Theisen Herberger, til Sofapraten. Mitt navn Dagfinn Nese. Jeg redaktør for bladet Ord og Israel og har ansvar for dette programinnslaget gjennom stevne. Og i dag så har vi en spennende gjest, og på vegne av oss i Ord og Israel så kan jeg si at vi svært glad og føler det som en ære å ha nettopp deg her. Du skulle hatt med deg de kona Rebecca Rødner Theisen, men hun hadde ikke anledning. Og sånn kan det gå noen ganger. Vi skal bli godt kjent med Theisen på noen få minutter her. Han er bosatt i Oslo, har to barn, medlem i det mosaiske trossamfunnet i Oslo og jobber som førsteamanuensis på Universitetet i Sørøst-Norge. Masse spennende å ta tak i. Vi må prøve å holde oss stramt til tida her. Men kan du si litt om de livsreiser fra der du var født og til du enda opp her i Norge? Ja, jeg kan prøve det. Først og fremst, jeg må takke dere for invitasjonen. Det er ikke forventet at Ord og Israel skal invitere en rabbiner hit. Så jeg må også takke dere. Det er fantastisk å være her. Så jeg var født i USA, men jeg vokste opp rundt omkring i Australia, Storbritannia og andre steder. Og jeg var i Jerusalem lenger enn alle andre steder i livet, litt over 10 år. Og nå jeg har vært i Oslo nesten 10 år, som betyr at Oslo i Norge kan bli andre plass i livet mitt. Men som dere kan høre fra aksenten, jeg ikke ryggen å ta fra. Vi var også flere år i Polen, for det som du har ikke nevnt, at jeg så en av 4 rabbinere som har bosatt her i Norge. Så jeg var menighetsrabbiner i Polen, og overrabbiner i Wrocław, og kanskje flere av dere har vært på besøk inn i den Nozick synagoge i Warszawa, den eneste fra før krigen, så jeg var rabbiner der flere år. Jeg har også vært rundt omkring i Estland og Sør-Afrika og andre steder også med rabbinskoppdrag. Ja, her kunne vi hatt mange sofa-prater fra hver plass. Veldig spennende å høre. Men du sitter på en erfaring som er helt unik i forhold til alle oss andre her. Du er en jødisk person, du er bosatt i Oslo, du har 2 barn og ja, familie, kone og familie. Hvordan opplever du det å være akkurat jødisk i Norge i disse månedene vi har hatt? Det er et vanskelig spørsmål. Det er mye som har endret seg de siste 9-10 måneder siden 20. oktober. Men egentlig masse viser akkurat det samme som før. For eksempel, da jeg går ut rundt omkring, hvis det er vinter, så jeg har lue på. Hvis det er regn som tidligere i dag, jeg hadde kaps på. Men jeg alltid har kippen min, eller jommeka, opp på hodet. Og vanligvis, som i dag, jeg gikk inn i Remetusen, ingen kom og klaget og plaget eller satt noe til meg. Og var jeg i Norge, hvis det er oppe i Lofoten, eller hvis det er her i Sørlandet, det er ingen som plager meg om det. Begge før og etter 7. oktober, hvis jeg måtte noe, de kom og sier, unnskyld meg, er du jødisk? Ja, det er jeg. Åh, kan jeg be for deg? Eller de kom og sier, åh, jeg støtter Israel! Eller det kan man vil forklare. Jeg har vært i Israel 5 ganger, 10 ganger, 20 ganger. Jeg har studert på et ulpan en gang. Jeg var frivillig på kibbutz. Så har jeg den antisemittisk Norge. Det er ikke så antisemittisk for meg. Da jeg går ut rundt omkring med kippa, jeg møtte folk som vil komme og dele med meg hvordan de støtter Israel, hvordan de elsker det israelske og det jødiske folk. Men det er ikke bare glade nyheter. For det er, som jeg har sagt, en antisemittisk, det er ikke bare i scare quotes. Det er også en del som er riktig. Da barnet mitt går på skole, hun er den eldste, hun er 8 år, kommer til å være i 4. trinn til høsten. Hun møtte ganske ofte et graffiti-krig, hvor det kan skrives en dag, «Fri Gaza!» Neste dag nå har kommet og skrevet «Fra Hamas!» Og så nå har jeg ryddet opp et par dager der kan sies «fuck jøder».
Hun har Israels statsborgerskap. Hun jødisk. De I klassen kjent med det. Så det ikke alltid lett for henne. Det ikke alltid lett for oss. Jeg vet flere har plaget. Vi har vært tagget med graffiti. Ikke med noe tilkobling som veldig eksplisitt til Israel eller jødisk oppdrag. Men hvorfor var det vårt inngang I leilighet og I denne bygning? Hvorfor vårt inngang som var taget tre ganger nå siden 7. oktober? Neste inngang ikke det neste gang. Så det noe ting som vi tenker, hva det? Det noe? Det ingenting der? Og som vi vet, til å få tak I kors og vin, som man trenger akkurat sammen på eukaristen på søndag, det etter en modell av fredag, den bønn. Vi gjør kiddush med vin eller druesaft, og så har vi hamotzi med brød. Disse to ting, da vi sammen med Gud, jeg skaper disse ting. Og nå, det veldig vanskelig å få tak I det, som dere som har fulgt med I saken, for de har bestemt at de skal ikke ha noe fra Gålandhøyde, ikke noe fra Vestbredden, og en stor del av vinmonopolet har misforstått og tenkt, de skal ikke ha noe fra Israel I det hele tatt. Som betyr at den eneste som vi kan bestille, koster over 300 kroner til et flaske vin. Det ikke noe kosher druesaft I ellers, så det bare denne vin. Druesaft kjøpes bare I Oslo I menighetshuset. Vi importerer det. Men så det andre små ting som litt mer vanskelig. Men for de aller fleste, det ikke noen store endringer, men det anbefalt å ikke gå rundt omkring med kipet. Vi har enda flere politibeskjente utenfor synagoger, som også barnehage og samfunnshuset. Så det endret seg. Men livet må gå videre. Vi må ha håp. Vi må bare gå ut og gjøre det som vi kan. Ja, det sterkt å høre. Dere kjenner det på kroppen. Vi leser om det. Men ta gjerne kontakt med Tyson. Han står på stedet til hjelp jødene hjem og snakker med ham. Jeg tenker litt på nyhetsdekningen. Den opptar oss. Det noen perspektiv du savner sterkt i det norske narrativet? Nesten alle utenfor Hamas sin. Men... ja, og så spesielt hvis vi går tilbake til barnet mi. Sonnen, han fortsatt I barnehage. Han går I det jødiske barnehage. Så det helt greit der. Men datum, som de aller fleste I norsk barneskole ser på supernett. Ikke hver dag, men flere ganger I uken. Og det bare et eksempel. Vi kan se på andre medier utenfor kan noen ganger vårt land og dagen. Men hvis vi ser inn de vanlige norske medier, NRK, Aftenposten, Klassekampen, de aller fleste, også noen gang I vårt land I dagen, de tar det som det et krig mellom jøde og muslimer, eller jøde og arabere, eller israelere og palestinere. En, barnet mitt sitter I et klasserum. To I denne klasserum, for det jo den skole som har alle nærmeste synagogen, så disse jødene som holder oss mest traditionelt, vi bor I denne området. Så to I denne klasserommet. Ikke bare jødisk, men begge to har israelsk statsborgerskap. Da en jente, hun har en palestinsk far. Så hvis det en krig mellom israelere og palestinere, betyr det nå plutselig disse tre barn, som hadde vært ganske vennlige, nå må krige mot hverandre. Må vi importere denne krigen her? Eller kan vi I stedet få snakke om hvordan det en krig mellom den israelske haren og terrorister I Gaza. For det ikke alle I Gaza, det ikke alle palestinere som I krig imot oss. Og det flere andre ting som man, dere vet enda bedre enn jeg kanskje, for en stor del av dere kanskje veldig opptatt med disse nyhetene. Og hvordan vi hører ikke den israelske siden, hvordan dødstalene fra Gaza kommer fra Hamas. Og det kommer bare 38 000 å dø. Men da vi hører om hvor mye israelere, disse I henhold til det som IDF sier, som vi ikke helt sikkert hvis vi kan ståle på det. Ok, så det flere problemer, men jeg tror dere kjent med de aller fleste av disse. Ja, ja. Men det blir veldig nært når du, som du sier, tar oss med inn I et klasserom. Da blir det komplekst og med et stort ansvar for å både være nyanserte og objektive og saklige.
Jeg tenker litt mot slutten her. Du jo rabbiner, og opp igjennom, I hvert fall de sammenhengene jeg har gått, så har man av og til hørt at det en vise rabbiner som har sagt, og så kommer det et spennende sitat. Jeg har litt lyst til å utfordre Tyson her på å gi oss et visdomsord fra en rabbiner. Det ikke hverdagskost, heller ikke på Ord og Israels sommerstevne. Helt kort til slutt. Ja, jeg tror akkurat nå, kanskje dere har ikke kjent med det, men I den jødiske kalenderen nå, vi sitter ved slutten av måneden som heter Tammuz. Det betyr at vi de tre ukene som vi husker ødeleggelse av tempelet I Jerusalem, det kommer på det niende dag av av, som neste måned. Og så vi tenker massevis akkurat nå om tempelet og sin ødeleggelse, og hvordan vi mangler det, og hvordan vi føler det I hjertet vårt. Og rabbinerne har sagt, hvorfor var det ødelagt? Hva var grunnen bak det? Og Talmud var ganske tidlig, med bare to år, sinat chinam. Hva betyr det? Sina, det hat. Sinat chinam, det hat uten grunn. Helt fri hat. De mennesker bare hattet hverandre uten noen grunn til det. Og så utviklet etter, også I innloppet av, men spesielt etter ødeleggelse av tempelet, flere forskjellige veier frem for jødedom. En utviklet til å være kristendommen, men en annen utviklet til å være rabbinsk jødedommen. Og der, Rabbi Akiva, han hadde sagt at mitzvah gedolde, den største mitzvah, den største ting vi kan gjøre for å kjenne Gud, hva det? Vahavt eller roche kamoche, neste kjærlighet. Av at chinam, at vi skal elske hverandre uten noen grunn for det. Og så jeg tror spesielt nå I disse tre uker, men hele året rundt, vi må prøve å finne et vei til å elske hverandre. Ikke bare hvis vi hvite, eller hvis vi kristne, eller hvis vi jødiske, eller hvis vi kommer fra samme hjemmeland, eller hvis vi elsker å spise laks, eller torsk, eller kjøtt. Men vi må også elsker disse som spiser det som vi spiser ikke. Det som har andre vei til å praktisere religiøs tro. Og vi må prøve å støtte hverandre og komme med den fri kjærlighet, den neste kjærlighet. Tusen takk. Det var visdomsord å virkelig ta med seg I denne tida, oppi alt vi står I. Tusen takk, Tyson Herberg, for du stilte opp. Og du holder til på stenden til Hjelp jødene hjem, og det bare å ta kontakt med han, og så takke med for oss. Takk dere.